Da jeg var rådgiver for Trygve Slagsvold Vedum, men det jeg gjorde, da jeg gikk inn I rollen, så tok jeg med meg fire kriterier jeg ønsket at han skulle gjennomføre, litt sånn folkelig grep, som jeg mener han kan dra nytte av. Og det ene å le mer med dobbelttaket, gjerne for å vise at man mener det. Nå jo ikke det så vanskelig for Trygve. Nei, absolutt ikke. Flørte, det elsker alle. Altså å bli flørta med, til og med Atle. Digger det. Vise følelser, bli rørt, gjerne felle en tåre. Og det siste var snakke med mamma og pappa stemme. Den litt sånn private, litt sånn søte stemmen man egentlig bruker mest på barn og dyr. Og med de kriteriene så ble min karriere, korte karriere, scene sånn ut. Det en sånn blanding av politikk og festival. Yes, nå tar vi oss en runde, så flørte vi litt. Akkurat som ikke hører når jeg sier flørte. Vi hører ikke etter. Ja, men man må bjuda på. Det ikke... Ja, det har man gjort, det ingen tvil altså. Trygve. Nei, Trygve spurte akkurat om vi skulle danse. Nei, nei, nei. Da skal vi bare broadcaste litt live på Facebook. Også Trygve har skjønt at det på sosiale medier det skjer. Det veldig bra, Trygve. Blåmanna. Mantra fra det. Det viktig at man også nyter livet. Sleng på et kyss. Veldig bra. Rett på flørtinga, det ikke noe problem med det hele tatt. Da skal vi ta noen bilder til et intervju med Vårt Land. Og da blir jeg med, sånn for sikkerhets skyld. Hei! Jeg jobber sammen med faren din. Ja. Det var en liten smaksprøve på pappastemmen, det der. Du kan vise rumpa, liksom. Ja, det var veldig bra. Mye bedre. Det godt. Det litt sånn ytterpunktintervju nå, egentlig med Vårt Land, som også Se og Hør etterpå, så det litt forskjellige typer blader. Ja, det Se og Hør-greiene tror jeg vi må snakke litt om. Ja. Der det noen fallgruver som vi ikke vil gå I. Man kan for eksempel ikke si sånn, jeg spiser sunn mat, for da blir det sånn slankekongen. Ja! Så vi skal reise gjennom alle 19 fylkene I Norge I løpet av... Kveldsarrangement, det nattklubb liksom, eller? Vi skal ikke legge inn en liten Øya-festivalen på slutten, da. Jo, gjerne. Egentlig. Bare for det urbane imaget. Jeg skriver det. Øya-festivalen, spørsmålstegn. Hvis du glad I å danse, jo altså, da, å få danse litt med deg, tenk deg hva det gir, da. Ja, jeg ikke så veldig flink, men jeg glad. Jeg mener at dans skal ikke være prestasjon, dans skal være glede. Ja, men jeg skjønner ikke hvilken vei det går. Jeg heter Ola Tveiten, og en arbeidsmann. Jeg egen traktor og meg sjav og gjør så godt jeg kan. Og bjønnen ligger sitt vetter hi, men det gjør ikke jeg. For jeg hele vet, så har jeg vært med å rydde vei. Hei. Jeg har fått beskjed om å kose mer av NRK. Ja. Du må jo ikke gå rundt og si til folk at du skal flørte mer. Det jo ikke flørting. Det jo bare å gjøre det. Det flørting. Når du sier sånn, nå flørter jeg med deg. Det ikke flørting. Nei, det sant det. Uff, det går ikke an. Sånn. Ja, gjør det. Ja. Sånn, ja. Ikke noe annet rørende her som skjer. En dame som føder, kanskje. Et eller annet sted. På den puben på andre siden av veien. Ja. Der det jo veldig... Melissa Horn var der nå for 14 år siden. Så der det masse... Se på losen henne og... Jeg er så redd på at jeg svinger. Er det nå det skjer? Sunnlig deg. Det jo dette vi gjør. Vi danser oss gjennom Norge. Sunnlig deg. Det ingen flere som skal være med? Det bare oss to. Det greit. Å, herregud nå.